Den frivillige organisasjonen Dråpen i havet tar med sykehusklovnene til flyktningleire i Hellas. Klovnene, som er kjent for å muntre opp sykehusbarn her hjemme, skal nå også glede flyktningbarn. Sammen med organisasjonen skal tre klovner reise nedover til Hellas for å glede de minste i to ulike flyktningleire ved grensen til Makedonia. Leirene huser henholdsvis 11.000 og 4.000 mennesker, hvor om lag 40% av de som bor der er barn. Trude Jacobsen og Kristin Zakariassen, velkommen begge to. Aller først til deg, Trude. Du er generalsekretær for Dråpen i havet, som bistår dette arbeidet med flyktningene i Hellas. Hvorfor dette samarbeidet med sykehusklovnene? Vi har jo vært til stede i Hellas nå siden september i fjor, og i stor grad bidratt med helt akutt hjelp, som førstehjelp langs strendene, mat, vann, klær, bleier, sånne ting. Det vi ser nå er jo at menneskene har vært der ganske lenge nå. Mange har jo oppholdt seg i dette området i 3 måneder, og de kommer ikke videre. De begynner å bli veldig fortvilet, og vi trenger noe som kan bidra med å muntre dem opp litt, få litt lys tilbake i øynene til barna. Og der kommer dere inn, Kristin. Hva er det dere kan gjøre da for barna der? Jeg tenker at vi kan bidra med mye av det som vi bidrar med på norske sykehus nesten hver dag. Og det, for vi er jo veldig vant til å jobbe med barn i akuttsituasjoner, selv om situasjonen er annerledes. Fortell litt om hva dere gjør her hjemme. Her hjemme så bidrar vi vel med positive pusterom og det vi kaller magiske øyeblikk for barn innlagt på norske sykehus. Vi setter fokus på det friske barnet, i motsetning til alle andre på sykehus, som jo av naturlige årsaker må fokusere på sykdommen. Så det ønsker vi å gjøre der nede også. Ja, fortell litt om hva slags forventninger dere har til det. Jeg tror de tre som drar har veldig store forventninger. Alle tre er jo profesjonelle skuespillere, og alle har erfaring fra asylmottakarbeid før. De vet jo at det blir en veldig annerledes situasjon enn det de har på sykehuset, samtidig som mye er likt. Så det er vel akkurat det som Trude sier, å få den gnisten litt tilbake i øynene på disse barna, og ikke minst foreldrene som opplever å se barna sine i en krisesituasjon, tror jeg. Det blir veldig fint å kunne bidra med. Vi har også med oss Kristin Gjelsvik, blogger og frivillig for Dråpen i havet. Kristin, du har nettopp returnert fra Hellas. Du engasjerer deg i arbeidet der. Fortell oss litt om situasjonen nå, menneskene du har møtt, de som bor der. Nei, det er jo forferdelig å være på et sted som dette her. Du føler det ikke er noe håp igjen da. Forskjellen fra min første tur der var nede på Lesvos, det var at altså, familiene kom i land, og de var så lykkelige over at ok, nå har vi kommet oss over vannet. Vi er på vei til en litt mer trygg hverdag, men så kommer de da hit til Idomeni, der de er støkk. Og det er så mange triste skjebner, så triste barn, triste foreldre, ja. Det er ganske tøft. Ja, hva slags inntrykk har du av disse barna som bor der? Altså, inntrykken jeg sitter igjen med er at altså, det er jo ikke noe liv for et barn å vokse opp under sånne omstendigheter som dette her. Det som altså, er utrolig flott å si er at det skal veldig lite til for å glede dem. Altså, det er et lite armbånd, en kjærlighet på pinnen, en liten ballong, altså en klem. De blir så glad, de lyser opp, og derfor tror jeg også, eller jeg vet at sykehusklovnene kommer til å gjøre stor forskjell for veldig mange barn der nede. For Kristin Zakariassen, den type humørspredning dere driver med, den har kanskje ikke noen grenser. Altså, det funker vel uansett hva slags språk eller bakgrunn man har, vil jeg tro. Det er jo et veldig universelt språk. Sykehusklovner finnes over hele verden. Og de er jo som sagt vant til å jobbe med lignende type situasjon, selv om det er klart at mengden barn blir veldig annerledes, og derfor så kommer vi til å kjøre mer på en type forestilling og litt større ting enn det vi gjør inne på et lite sykehusrom, da. Hva er det er størst behov for i disse leirene nå, da? Nå ser vi været blir varmere, men trykk
tenke er kanskje ikke det samme, men allikevel så ser vi jo disse bildene her om hvordan folk faktisk bor. Det kommer jo fortsatt båter med flyktninger over, men ikke i like stor grad som tidligere. Behovene er endret. I vinter så var det behov for varme klær og mat og vann selvfølgelig. Nå er det stort behov for skygge. Altså, de oppholder seg i områder hvor det ikke finnes skygge, og solen blir ganske sterk i Hellas om sommeren. Og så er det selvfølgelig også altså, det behovet for mat og vann, det forsvinner ikke. Det trenger de hele tiden. Det er dagligdags altså utstyr for barn, bleier, den type ting som trengs. Men også den der å få gnissen tilbake, få håpet litt tilbake. Fordi de lever en uvisshet som er helt forferdelig. Og det er kanskje ekstra vanskelig, Kristin Gjelsvik, å tenne nettopp dette håpet som du snakker om. Ja, det var veldig vanskelig. Og når du da får spørsmål fra mennesker på flukt, de stiller det spørsmålet, hvor lenge skal vi være her? Hva er planen videre? Og jeg har jo ikke noe svar på det. Aller helst kunne jeg bare ønske at jeg kunne ta med meg hele gjengen hjem til Norge. Noe som selvfølgelig er veldig vanskelig. Men det er viktig at de frivillige er der, at de er på plass, at de gir dem en klem, for det er veldig mange som trenger nettopp det. Det blir et lite håp. De ser at det er noen fantastiske mennesker der ute som faktisk heier på dem, da, som ønsker dem velkommen. Og det tror jeg også er en veldig viktig del av hele denne prosessen, katastrofen, hvis man kan si det sånn. Hvordan tror du, Kristin Zakariassen, at deres bidrag kan skape engasjement for denne saken her hjemme? Det håper jeg jo virkelig at vi kan bidra til. Når jeg snakker med Trude og andre som er der nede, så jeg tror det er egentlig veldig få av oss som forstår hvor prekær situasjonen er, og etter min mening hvor lite vi gjør. Så det lille bidraget vi kan gjøre nå, og forhåpentligvis vi har mange klovner som ønsker å dra ned frivillig, kan fortsette å bidra med det, i hvert fall en liten mening. Så jeg håper jo at vi kan sette fokus på behovet. Kristin Gjelsvik, hvor kommer ditt engasjement fra når det gjelder nettopp denne saken her? Nei, hva skal jeg si? Altså, det er jo egentlig bare til å se på situasjonen, se på bilder. Altså, det var helt umulig for meg å ikke engasjere meg i dette. Samtidig så har jeg også en av Norges mest leste blogger, og det er viktig for meg å kunne bruke min stemme til noe positivt, og faktisk formidle noen viktige historier og fortelle da mine lesere hvordan situasjonen faktisk er. Og jeg ser jo det at det er veldig mange som de tror at situasjonen er så mye bedre. Det er veldig mange som har blitt sjokkert over at det faktisk er folk som er støkk på grensen her, at det er såpass mange. For med det samme media slutter å skrive om det, så blir det sånn, ok, det er liksom lett å glemme. Da er ikke det så ille likevel, men det er det. Så det er viktig at man fortsetter å snakke om det, for det at krisen er langt for over. Klarer folk egentlig å forstå hvordan det er der når du forklarer om dette? Nei, de gjør egentlig ikke det. Jeg ser at det er veldig mange som prøver å forstå, men jeg tror faktisk at du må være der nede for å virkelig forstå omfanget. Ja, det hjelper at jeg viser bilder, og ja, det hjelper at jeg viser film, ikke minst. Det gir jo også et litt sterkere inntrykk. Men alle kan reise ned, og alle kan bidra, så jeg anbefaler og oppfordrer alle som har muligheten til å gjøre nettopp det. Jeg trodde helt til slutt, hvor viktig er det for dere at sånne som Kristin, sykehusklovnene her, engasjerer seg i denne saken? Det er kjempeviktig. Det er jo veldig mye av hjelpearbeidet som foregår i Hellas. Det gjøres av frivillige organisasjoner som Dråpen i Havet og andre. Jeg tror ikke folk helt forstår det. Så det å få belyst hvordan det er der nede, og få frivillig til å bidra, er utrolig viktig. Og vi trenger bidrag både i form av folk som kan reise, og også her hjemme og økonomisk.